Nåtiden hviler på det som har vært. Dette er et unikt og spektakulært objekt fra norsk kulturhistorie. Det representerer et øyeblikk i vår felles historie. Det er et kreativt mesterverk som har formet vårt ytringsrom og vår nasjon. Kun er en del av vår felles hukommelse, som henter fortellinger om hvem vi er og hvor vi kommer fra. Dette er en bok som først og fremst inneholder Salmenes bok fra Bibelen. Boken er fra andre del av 1100-tallet og regnes som den eldste boken som er laget i Norge, og som fortsatt er intakt. Det er skrevet for hånd på pergament, på latin, og skriften ligger tett opp mot den man kunne se i profesjonelt utførte engelske saltere. De norske skriverne lå imidlertid ikke på samme kalligrafiske nivå som de engelske, og hadde neppe skrevet bøker før. Dekorasjonene er få og enkle. Det fragmenterte innholdet holdes fremdeles på plass av solide permer av tre, som antagelig er fra første halvdel av 1200-tallet. På baksiden er det risset inn med en blanding av runer og latinske bokstaver, at Kviktene kirke eier meg.